Skål. Han går. Koks hefur vidt hann av einhvern danskun stjörnukvætti æsni som eitir Milke. Hetta er forrætt som du får til. Flott. Jo, fantastisk flott. Takk skal du ha, Jakob. Velbekomme. Det har ofta sagt at alt mentan, og at mentan i öllum. Ja. Ögur heima kom til larma. Fuck off, nok sagt. Go street, stop from the top. Elin störst över känner positionerna. Yep. Vi skulle bara röna på som frias på strur. År 2013, hian i Glea, var fyrr i tøyne om Grindabo. Her har hauna folk, bare ikke nyttarspål. Amun og Charlesin stærre. Ja. Og vi færa vojar i landet noen vid atla at færa sur til Surjar. Godt kvöld for jeg folk. Nå skal eisen snikla seg omkjent her oppe av Hotel Førjon. Hei! Ha ha ha! Nå et vall. Nå et vall. Nå et vall. Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Er eisen ståtligur? Kvöld og velkommen til Klaksvíkar. Ja, nu er det så snær at við hava høyrra og við høyrra øysna tei sum gerir gott kjend enda mal við Orsus Rose. Men við høyrra ikki Då Klaksvíkar ganska eiga vel at I halda til at skøtnar til ta komandi bøylingarnar. Krossvevrun hevur veri økt fjør er og skapar nutja møguleikar. Kun øysna velja hevur veldi alt veri Føreska gøtihåten noen, posthusjørnen noen. Vi takker deg rett og gledes, hvis jeg har gått noe kjør. Nei. Vi skulle lukke av Trønder Begg her, men han klar. Han klar. Ja. Så vi kører, va?